Alle har et forhold til havet. Vi lever av det. Vi lever med det. Og deler øyeblikkene sammen. Oi! Samtidig vet vi at alt kan endre seg fort. Når det skjer, stiller vi opp for hverandre. Frivillige, givere, næringslivet, medlemmer og ansatte. Det er dette laget som er redningsselskapet. Kystberedskapen vår står vi for sammen.